Nei, på deg. Well, hvor stor kommer han til å bli? Vel, det kommer han på, ikke sant? I år. Clifford, nei, det er ikke en leke. Vi utlover en dusør på 20. Clifford, løp! Hvor langt vil du strekke deg? Vi må redde han, Clifford. Jeg er med. Vi er med. For din beste venn. Jeg fikser det.